Ja, Tore. Første trening med Brann henne på Marbella og noen gang. Hvordan var det? Ja, det var deilig. Seier, så mer enn det kan jeg ikke si. Så har du tatt med en du kjenner godt her, som du også har fått æren av å dele rommet, eller er det en ære? Jeg vet ikke om det er en ære, men han claimet meg tidlig, så... Jeg claimet deg. Ja. Så krever han at jeg skal ta med PlayStation nå, for han får ikke gamer lenger. Så nei, vi skal ha det gøy med. Palle, hvordan er det å ha Tore på plass her? Nei, det er veldig fint. Tore er en fin fyr, og ja, nå når Moberg forsvant Kongsvinger, så måtte jeg ha en ny roomie, så kom Tore inn, så det passer perfekt. Du som har spilt med han, mange av våre supporter vet kanskje ikke så mye om han som spiller, de ser kanskje ikke alle kampene til Haugesund. Hva type er det vi har fått inn? Nei, nice. Det er en spiller som er 100% alltid i trening og i match, og en god kombinasjonsspiller på siste tredjedel, bra nærteknikk og ja, god defensivt. En lojal back som er solid, så det blir bra. Dette er jo første gang du... Ja, du har jo trent litt med Vard Haugesund, hadde sagt, men nå i gang med fulle fotballøkte. Hvordan var dagens økt? Nei, det var bra den. Det merker jo at det er noe annet, og så er det jo deilig å komme i gang igjen. Gressbane, sol, Spania, sant? Altså, alt sånn det skal være. Hvordan blir det? Det skal være i 3 uker, Palle. Hvordan blir det? Det er første gang for mange av oss. Nei, det blir fint. Det er lenge siden vi har hatt en såpass lang leir. Så ja, det er viktig å fokusere på hverdagen, og det er viktig å finne på litt andre ting enn bare gå på hotellet, tror jeg. Så vi bor jo midt i byen her, så det tror jeg er smart. Og så skal vi få jobbet godt, det er fantastiske baner, og deilig å være på gress igjen. Og, ja, så disse 3 ukene her tror jeg kommer til å gjøre godt nytte for seg. Og for din del, Tore, som ny, å komme inn der man er så tett på hverandre i hverdagen, er ikke det en stor fordel? Jo, det er en veldig stor fordel. Du blir jo tett på folk her, du blir godt kjent med folk, og så det skal jeg utnytte, for å si det mildt. Det er perfekt. Strålende.